Faen, dette ble sykt, vet du hva? Det har du helt rett i. Helt rett i det der. Hvis du hadde levert det der inn i sånn kunst- og håndverktimen, så hadde du blitt kastet til skolen. Vet du hva? Du hadde blitt transportert med buss til Sverige med det greiene der. Hva er det her for noe? Sorry, ass. Det blir ikke noen tusenlapp på deg med det greiene her. Vet du hva? For helt ærlig, så kan du betale meg 1000 kroner for å bygge det makkverket her på serveren min.